En natt så svart med stjerners lys, ett hav så mørkt og dypt. Men jeg kjenner noen som trøtt, og de sover snart så søtt. Rundt og rundt en liten båt, så liten som din hand. Ute på havet driver den, langt, så langt fra land. Tenn din lille lykt nå. Senk ditt lille seil. Til drømmehagen. Kom, bli med meg. Drømmehagen. Hinkel, pinkel, hinkel, honk. Nå skal vi bli med. Ninki, nonk. Å nei, det er Ninki, nonken. Bli med, Ninki, nonken. Hvem kommer nå? Hopsi-deisi! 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 Hallo, Hopsi-deisi! Hopsi-deisi, her er jeg! Bare jeg er Hopsi 1. Bare jeg er deisi og Hipsi-hopsi-deisi nå! Hva er det Hopsi Deisi gjør? Hopsi Deisi! Hopsi Deisi, skal du ta en dans? Hopsi Deisi! Hopsi Deisi Deisi Bø og Hopsi Deisi Den. Hun faller plopp og kommer opp, men faller plopp igjen. På lette ben hun tar en snurr, så bøyer hun seg ned. Så vinker litt og tramper takt og snurrer rundt seg det. Hopsi deisi deisi bø og hopsi deisi den. Hopsi deisi deisi bø, så... Gjør vi det hele igjen? Hopsi deisi, hopsi deisi! Igjen? En danseglad dag, Hopsi-deisi. Hopsi-deisi! Deisi-bø
Hopsi-deisi, har du tenkt til å danse mer? Hopsi-deisi. Kan vi få bli med? Hopsi-deisi! Hopsi-deisi! Pippi-pai-pai! Hopsi-deisi! Hopsi-deisi! Deisi-pø! Hvem kommer nå? Tomlingene. Hallo, tomlingene. Omlinge, tomlinge, bank på her. Omlinge, tomlinge, sitt ned der. Omlinge, tomlinge, nese på snei. Omlinge, tomlinge, ja, hei på deg. Tomlingene, Hopsi-deisi har en danseglad dag i dag. Hopsi-deisi. Har du tenkt til å danse med tomlingene? Se på de. Hopsi-deisi danser med tomlingene. Hopsi-deisi. Så nydelig dansing, tomlingene. Hopsi-deisi.
For en danseglad dag, Hopsi Daisy. Hvem bor her? Det er konglene. Konglene er venner av meg, selv om de er veldig små. Og selv om det er 10 av dem, ses de nesten ikke nå. 1 kongle, 2 kongler, 3 kongler, 4 kongler, 5 kongler, 6 kongler, 7 kongler, 8 kongler, 9 kongler, 10 kongler! Hvem kommer nå? Hopsi Daisy. Kongler, Hopsi Daisy har en danseglad dag i dag. Hopsi Daisy, har du tenkt å danse med konglene? Se på det. Hopsi Daisy danser med konglene. Så nydelig dansing, Hopsi Daisy. Daisy Bø. Så nydelig dansing, kongler. For en danseglad dag, Hopsi Daisy. Plinky Plonken. Hvem flyr med Plinky Plonken? Hinkel Pinkel.
Hallo, Hinkelpinkel. Hei, jeg heter Hinkelpinkel. Hinkelpinkel, klinkel, tinkel, dinkel. Hei, jeg heter Hinkelpinkel. Hinkelpinkel, klinkel, tinkel, hoi. Hva er den lyden, Hopsi-Daisy? Plinky-plonken. Hopsi-Daisy! Og se, det er Hinkelpinkel. Hopsi-Daisy og Hinkelpinkel. Hopsi-Daisy! Hopsi-Daisy! Hinkelpinkel, Hopsi-Daisy har en danseglad dag i dag. Se på det. Hopsi-Daisy danser med Hinkelpinkel. Så nydelig dansing, Hopsi-Daisy og Hinkelpinkel. Hopsi-Daisy og Hinkelpinkel beste venner. Hopsi-Daisy-Daisy-Bø og Hopsi-Daisy-Den. Hun faller plopp og kommer opp, men faller plopp igjen. På lette ben hun tar en snurr, så bøyer hun seg ned. Så vinker litt og trampetakt og snurrer rundt, se det. Hopsi-Daisy-Daisy-Bø og Hopsi-Daisy-Den. Hopsi-Daisy-Daisy-Bø, så... For en danseglad dag, Hopsi-Daisy. Er ikke det fint? Ja!
De teiene har sunget sangen sin. Nå er det leggetid, Hopsi Daisy. En historie. Det var en gang i drømmehagen. Hopsi Daisy danset. Hun danset med tomlingene. Hun danset med de bittesmå konglene. Og hun danset med Hinkelpinkel. Så nydelig dansing, Hopsi Daisy. Hopsi Daisy elsker å danse. Hopsi Daisy! Å, Daisy Bø! Sove nå, Hopsi Daisy. Hopsi Daisy. Daisy Bø. Daisy Bø. Sove nå, tomlingene. Sove nå, kongler. Sove nå, makka pakka. Sove nå, ha-hoene. Sove nå, ninki-nonk. Og sove nå, plinki-plonk. Sove nå, alle sammen. Nei, vent nå litt. Det er noen som ikke er i seng. Hvem er det som ikke er i seng? Hinkelpinkel er ikke i seng. Bare ta det rolig, Hinkelpinkel. Vi må si ha det nå.